for masse tanker gjennom hodet for hva i alle dager som hadde skjedd. Vi var på hytta i Sandefjord, og så ringer han fra Larry Shore og sier at «Hei, det er en brannalarm hos dere». Tenkte et par sekunder på at vi faktisk skulle spise middag først før vi reiste opp, men så fant vi ut at nei, det kunne vi ikke gjøre. Vi måtte finne ut hva som har skjedd. Og det var en litt guffen tur. For da sitter du i bilen i 2 timer og ikke vet noen ting og lurer på «Har vi hus? Har det brent ned? Hva skjer?» Og så tenker man jo alle mulige tanker på hvor ille er dette her, og ikke minst hvordan i alle dager kunne det skje. Og så satt man jo og forberedte seg på at vi kom hjem til et nedbrent hus. Når vi kom hit så var brannvesenet i full gang. Hadde slokka brannen, og de var i ferd med å reparere den utgangsdøra som de hadde slått inn. Og vi kunne gå inn og se at resten av huset var for så vidt greit. Men nede i kjelleren så var det helt svart og alt utbrent. Brannvesenet gikk ned med kamera, og de hadde tatt bilder som viser helt tydelig at det er en stikkontakt bak hyllene i et hjørne som har begynt å brenne. Det er en stikkontakt som ble montert her i 96, og som aldri har vært i bruk. Så hvordan det kan begynne å brenne i en sånn stikkontakt, det er helt en gåte for oss. Og det er også litt skummelt, for man har mange stikkontakter i et hus, og det var ingen grunn til at denne her skulle bli overopphetet eller noe som helst. Så det imponerende var at brannvesenet de slokket jo brannen da gjennom å bore et lite hull i vinduet. Og så pøsa de på med vanndamp. Og på den måten så hadde de slukket brannen på 5 minutter. Man har jo egentlig aldri tenkt på at man skulle få bruk for brannalarm. Så hadde vi en prat med han brannsjefen som var her. Og han sa jo at vi kunne være, det var til dels flaks og del spesielle forhold som gjorde at huset ikke var brent ned. Det ene var selvfølgelig at brannalarmen gikk, og at brannvesenet ble varslet tidlig.